en melodi som har en klar melding til alle dem med skjeggvekst. Og det er en nordnorske glosa. Den heter «Vi får du pinade vaske klene dine sjøl». For det gjør dere vel, du også. Og ja, ja. Du, jeg skal snakke litt med deg etterpå. De neste 3 minutter, men du skal til Fridtjof. Og ikke bare Fridtjof, men Fridtjof Andersen. Jeg skal til Rosa. Kan du teksten på Rosa på ballen? Jo, men slapp av, slapp av. Jeg har en jukselappe til han. Hæ? Trenger du å låne noen briller? Skikkelig applaus for Fridtjof. Og husk på det, Fridtjof, at du skal synge der det står mann. Se hjerte jeg danser med Andersson. Lilla jeg med Kjell Arne Fridtjof Andersson. Se hjerte blir oppuren av
på. Fortell meg, hvordan er det å være en voksdorskjermør? Prøvene og kraven, musikken har tid. De kan vel aldri bli trist, regissør? Nei, aldri trist, frøken Rå. Og jeg kan hende min egen sånn, lilla jeg, en gang. Rosa på bar, vakt navnet er hun. Början i mål og finalen med du. När är han färdig? Här ska Lange Fitte Valdersen säg. Visande diktar till mig. Sann og med frøken Rosa, og likevel til et bord. Medan vi taler på prosa, diktar jeg rimmande ord. Det stenger så at jeg fryster en sving, kjemper dotter parken. Det linner med månet i, det rosa jeg elsker i. Det var jo bare helt fantastisk det her. Du, Kjell Arne Fike Andersen, du er nødt til å snu den kinnen ut så publikum får se. Kom igjen, Kjell Arne Fike Andersen. Og du, Kjell Arne Frike Valdersen, jeg skulle gjerne vært vaskemaskinen din. Applaus, applaus, applaus. Men du skal få en liten påskjønnelse. Her er den aller siste plata mi. Tusen takk for at du ville synge duett med meg. Du får den med dere andre på kjøpet. Du, Kjell Arne Frike Valdersen. Husker du hva melodien Norge vann i Grand Prix med den internasjonale finalen hette aller første gangen da vi vann? Aller første gangen? Voi, voi? Vi vann vel ikke med voi, voi? Det var jo en... Sami Edna! Vi fikk en lull på en med Sami Edna! Det er nesten blir John Teigen med mil etter bil, men da er du skikkelig ute å kjøre. Ja, det er det. Det var ikke bare på Iran. Er det hun som er vaskemaskinen? Ja, Svinge, ja. Den har jeg hørt om det. Du har hørt om det, Svinge. Her kommer den. Vi skal svinge, og vi skal gynge, og vi skal være med. Tusen takk, Lare. Juhu!